Venner, kjære landsmøte. Arbeiderpartiet er reformpartiet. Buskerud Arbeiderparti ber derfor landsmøtet si et klart og tydelig ja til programkomiteens forslag om jobbgaranti for ungdom, som av helsemessige årsaker står i fare for å falle helt ut av utdanning og arbeid før de i det hele tatt er i gang. Det er i tråd med våre stolte tradisjoner. Alle skal med. Av samme grunn ber vi dere si et like klart og tydelig nei til å kutte i den retten vårt rødgrønne flertall ga de svakeste av dem til å få den tida de trenger til nødvendig arbeidsavklaring. Vi er med rette bekymret for et økende antall unge uføre med psykiske lidelser. Vi har spurt arbeidsministeren om hvem disse unge er. Ingen vet, for det er ingen som spør. Men når vi i arbeid og sosial besøker NAV-kontor og spør hvor mange av disse unge med psykiske lidelser er offre for familievold, omsorgssvikt og seksuelle overgrep, så svarer de NAV-ansatte, ikke siter oss på det, men det er alle. 2 år er for kort tid for dem. Vi må og skal vinne valget til høsten, men hvorfor? Hvorfor trenger vi et sterkt Arbeiderparti, et sterkt AUF, en slagkraftig og oppegående fagbevegelse? Svaret er opplagt, fordi alle skal med. Høyre og FRP har en annen agenda med ord som modernisering, tilpassning, omstilling, tåkelegger de sitt egentlige prosjekt. Systematiske angrep på det som alltid har vært arbeiderbevegelsens kjernesaker, offentlig velferd, arbeidstakerrettigheter, fellesskap, solidaritet og ansvar for hverandre. Marked, den sterkes rett er svaret, og spørsmålet er uinteressant. Det har Solberg og Jensen i sine 4 år bevist utover all tvil. Det er nok å nevne svekket arbeidsmiljølov, kutt i alderspensjon til uføre, kutt i barnetillegg, i stønad til enslige forsørgere, til gamle innvandrere, til flyktninger, til folk med nedsatt funksjonsevne, i dagpenger, i arbeidsavklaringspenger. Rødt og blått er motpoler i politikken som i fysikken. Folk flest vil ha mer fellesskap, ikke mindre. Og det programmet vi skal gå til valg på må vise at det er vi som står for det fellesskapet. Og det mener jeg at programkomiteen gjør, men med noen feilskjær som landsmøtet må luke ut. Kutt i arbeidsavklaring for ungdom som virkelig sliter er et av dem. Det er høyresidens svar, ikke vårt. Når systemet ikke fungerer, må vi gjøre noe med systemet. Ikke straffe traumatiserte ungdommer med kutt i rettighetene deres. LO er imot kuttet. Vi som har ansvar for dette i stortingsgruppa er imot kuttet. FO, som jobber med disse ungdommene, er imot kuttet. Landsmøtet må være imot kuttet, men vi er for en jobbgaranti, gjerne før 2 år. Det er Arbeiderpartiet verdig. Det er oss der vi skal være. Takk.